Alle sammen slår opp på side 231 i kompendiet. Side 231 i kompendiet. Alle slår opp der nå. Side 231. Og når vi har slått opp der, så vil jeg at dere skriver følgende. Her nå. Som dere ser at det vi gjør, det at vi, det her er ikke x er lik et eller annet. Det er ikke x er lik, det er bare en bølge. Det betyr at den fordelingen, den p-loven, sannsynlighetsfordelingen av p-en, som denne stokastiske variabelen er utstyrt med, er binomisk fordelt med disse to parametrene. Så det dere kan gjøre hvis dere vil, alle tar opp en pen, og så skriver jeg sånn, og så en bølge, x og så en bølge. Det betyr at x-en, den stokastiske variabelen, går sånn som dette. Det er sånn vi ofte skriver det. Det er en stokastisk variabel som har en p i seg. Og da ser vi at den har to parametre. Det er n og p. Altså der er bare én parameter og så videre. Greit. Da vil jeg gi dere en oversikt. Da starter vi med de fire fordelingene som vi har lyst til å fokusere litt på. Og jeg skal fortelle litt hvordan rollene har. X er Bernoulli fordelt. Det er det mest fundamentale, så jeg har egentlig lyst til å bytte om rekkefølgen sammenlignet med denne her, for denne her er på en måte den vi startet med, mest fundamental. Det er såkalt Bernoulli trials, og det er at vi ser på ett forsøk, om du vil. Så det kan dere gjerne skrive her nå, n like 1. Vi ser på ett forsøk. Så det kan dere faktisk ta og skrive her, hvis vi gjør sånn som dette. Sånn, og så skriver vi det her, at n er lik 1 her nå, kan du si. Sånn. Så her har vi bare ett forsøk. Det er Bernoulli trials, da ser vi bare ett forsøk. Fungerer medisin på pasienten, ja eller nei? Skårer du på sjansen du får i fotballkampen, ja eller nei? Det er ikke, enten så er det mål, eller så er det ikke. Ja eller nei situasjon. Det er ett forsøk. Mens det her er n forsøk. Så du kan gjerne skrive n der da, om du vil. Men det er jo selvfølgelig da den n her vi snakker om. Det er denne n vi snakker om. Greit. Og da ser vi det her nå, at det er to hovedmåter å finne en p på. Hva var den første hovedmåten? Ja. Hva var den første hovedmåten å finne en p på? Altså sannsynlighetsfordeling. Hva var den første metoden? Så er det fra øving 2. Ja. Historiske data, ja. Riktig. To måter å finne. To måter. Hovedmåter. Måter å finne p av x lik x på. Og historiske data, hist-data, og da snakker vi også typisk en tabell med tall. Tabell med tall, og dette her er et eksempel på det. Her ser du, her er fordelingen. Dere har bare servert i fanget i en tabell og et tall. That's it. Den andre hovedmåten, hva var det? Jeg skal huske det. Den andre hovedmåten. Og finne den der på. Ja? Å bruke matematiske modeller, det er helt rett. Og når vi har en matematisk modell og modellerer situasjonen, mattmodell, dette her er bare repetisjon fra sist gang, det betyr at vi har en formel. Så ene, så har vi tall, og det andre har vi en formel. Matematisk formel. Og dette her, hvis x-en er matematisk modellert, og ved en situasjon der det for eksempel er en straffesituasjon, ja, nei, spørre undersøkelse, ja, nei, fungerer medisin, ja, nei, stemte du på Arbeiderpartiet, ja, nei, da er dette en god modell. Og da ser vi at dette er formelen, og p-en er da suksessansynligheten, virker medisin, ja, nei, hvis den ikke funker, så var det 1 minus.
Og da ser vi at e av x er den der, og så regnet vi ut det sist gang. Og da fant vi at den var p. Forventningsverdien til en stokastisk variabel x er bare p. Er dere som husker, det ble litt trangt her, beklager til dere i Bergen, det blir litt lite nå, men skal prøve å skrive så stort jeg kan. Er dere som husker, og så hvis vi da gjør det samme for variansen til x her nå, så blir den bare p ganger 1 minus p. Det kan vi vise. Nå skal jeg bare gi dere en oversikt her nå. Så når vi ser på den der, så ser vi det at dette er forventninga, og dette er variansen. Det kan du regne på. Og det regnet vi på den siste gang. Den der utledet vi siste gang. Vi skal ikke repetere den nå, men vi utledet den siste gang. Så tar vi binomisk. Den på en måte litt storebror, for det at her har du bare ett forsøk, men her har du generelt Nils forsøk. Ok? Da ser du at formelen blir mer komplisert. For da må vi ta hensyn til det faktum at det mange måter å få, hvis du har for fem straffespark, så betyr det at det her består av fem Bernoulli-forsøk. Og en serie med Bernoulli-forsøk kalles binomisk. Og hvis du har sannsynligheten for å score tre på tre straffer av fem, altså bomma på to, da blir det en sånn mer komplisert formel, for da må vi se på alle muligheter, kombinasjoner, på å score tre av fem. Ja, du kan score på de tre første, på de tre siste, eller annenhver straffe kan du score på, og sånne ting. Og da må du ta hensyn til det, og da får du en sånn binomialkoeffisient foran her. For det teller opp antall måter å score tre straffer av fem på. Og derfor så kan vi sette inn den her og få det samme. Og da ser vi her nå at når vi gjør det, og vi kan utlede den her, det skal vi ikke gjøre nå, vi skal sette bare overskriften, oversikten, så ser vi det at e av x der er n ganger p. Og vi ser jo at det er jo det som er parametrene her, så det er jo en bra huskeregel, at forventningen der er Nils ganger Peter. Nils er antall forsøk, og p er suksessansynligheten. Ja, det er... De tufte IL har 10 sjanser i løpet av en kamp, 10 og ganger det med 0,2 som er sannsynligheten for at du skårer på en ny sjanse. Suksessansynligheten 0,2. Ok, det er forventningen. Og variansen her nå, den er da n ganger p 1 minus p. Se her. Dette er n like 1. Hvis vi setter Nils lik 1 her nå, ser bare på ett forsøk, ser du at denne og denne er det samme. Da ser vi at den ene er storebroren til den andre. Hvis vi ser på den karen her, ser du at denne karen her er det samme som den der, hvis vi bare setter Nils lik 1. For vi kan si det sånn at det står en ener foran der da. Og da ser vi at det som er her nå, det er på en måte bare lillebroren til den der. Her er storebroren, jeg forstår at den er litt mer generell, for det gjelder for Nils antall forsøk. Spesielt så gjelder det for Nils lik 1. Så har vi noe som heter hypergeometrisk fordeling. Den har jeg ikke tenkt å ha så stor plass i pensum. Jeg bare nevner at den finnes. Og den her... dreier seg da om, hvis den her kan vi se på som en urne uten tilbakelegging. Hvis jeg skriver det her, uten tilbakelegging, uten tilbake. Så er det her tilsvarende situasjon, men med tilbakelegging. Jeg skal se om det var omvendt. Med mener jeg her nå. Med tilbakelegging her nå. Og her er det uten tilbakelegging. Men den her har ikke så sentral plass i pensum, og Ion bare ingen skal diskutere om vi skal ha det med i det hele tatt. Hypp har ikke så sentral plass i pensum. Men jeg nevner for oversikten sin del, for nå skal vi ha oversikt.
Den här däremot är viktig. Det är poisson. Så det är den karen här nu. Poisson-fördelning. Då, den är speciell. Visst vi nu ser på, för exempel då, och då kan jag inte skriva detta här riktigt ändå. Jag ska fortälla hur jag kan skriva, bara följ med nu så ska jag fortälla hur jag kan skriva om efterpå. Dersom vi har den situationen här, binomisk, men vi har en stor av många försök. För exempel, hur många bilar passerar genom ett lyskryss i löpet av en dygn. Då blir det väldigt många försök. Det är många bilar som går igenom där. Så visst n är lika stor, som betyder många försök. Eller sagt på en annan måte, och i tillägg så är succésannolikheten liten. Hvis jeg tar ett annat exempel, så kanske är bättre. Revision. Du har väldigt många bilag, tusenvis av bilag i ett regnskap, men sannolikheten för att finna fel är förhoppningsvis väldigt liten. Så det betyder att du har väldigt många bilag i ett regnskap. Och så kan det hända att någon har skrivit lite fel i bilaga, och det är det revisorn bland annat ska avdäcka. Och då är jag självklart vi hoppas att sannolikheten för att finna en fel är relativt liten. För vi hoppas att de flesta är riktiga. Så det betyder att visst annorlunda stor man succésannolikheten för att finna en fel är liten. Då blir den formeln här nu lite enklare. Då blir denna formeln enklare. Då blir denna. Jag ska snart, bara vänta lite grann, ska visa hur kaka ska skriva efterpå. Så blir denna enklare. Så det jag vill att jag ska skriva här, det är att visst vi då gör sån. Och sån, jag måste bara ha en lite clean space här. Där. Så ser vi att visst vi tar här, skriver vi n är lika stor. Kan vi skriva in det alla samman? Och så efter på det så skriver vi att p succésannolikheten lika liten. Succésannolikheten är lika liten. Då har vi det som kallas Poisson-fördelning. Och då ser vi att den karen här reducerar sig till den karen där, när som sagt n är lika stor. Och skriver det här med annan färg då, p lik liten. Då får vi denna karen här. Så. Detta betyder att dersom vi får många försök, men att sannolikheten för succé är väldigt liten, då vill den komplicerade formeln här reducera sig till den blåa formeln här nu, som är på en måte enklare formel än den andra. Så med andra ord, Nils är lika stor, många försök, men liten sannolikhet för succé. Då blir den formeln här reducerad till något som är enklare. Och det är det vi kallar Poisson-fördelning. Poisson, jag tror det är att det är en fransk matematiker. Ja. Vad? Ja, då spør den, kan du ikke bare snu på det da, hvis du har stor sannsynlighet for suksess inn? Og så kan du ikke snu på det. Jo, men det betyr jo at 1 minus p blir liten sannsynlighet. Så kan du ikke snu på det. Jo, det kan du si. Men saken er at du må ha et stort antall sannsynligheter. Og den ene av dem, du kan ikke snu på det, hvis jeg forklarer hvorfor. Det er fordi at den sannsynligheten der
er nødt til å være liten. Og formelen når du såkalt serieutvikler eller teilerutvikler, for da kommer du fra den formelen som vi ikke skriver opp da. Da kommer du fra den formelen her, og for å komme derifra til dit, så må du såkalt serieutvikle i matematikk, og gjøre en tilnærmelse i den grensa, og den gjelder bare i den første grensa, og ikke den andre grensa, sånn som du nevner.